Hei dere! I dag så skal jeg og Kimmy Vi skal lage en coverlåt. En liten hyllest til Løvenes konge-filmen. Og hva heter låten? Can you feel the love tonight? Så vi skal inn og spille den inn i studio. Det blir spennende. Først må vi varme opp, og det begynner vi med nå. Ja, det var ganske høyt, det. Det gikk ganske høyt. Ok. There's a calm surrender to the rush of day. When the heat of the rolling world can be turned away. An enchanted moment, and it sees me through. It's enough for this restless warrior just to be with you. Can you feel the love tonight? It is where we are. It's enough for this wide-eyed wanderer that we got this far. It's a wrap. It's a wrap. It's a wrap.